skal et stakkars kvinnfolk en liten svettur bort til skøtet for å hente noen vedpinne. Og så stikker et jostre en lommeløpkjepper i hjulene, som blir stannende der ute på halvtimesvis. Det var kålmørkt, så jeg for inn og skulle hente lommeløpet. Men det var nei, du skulle ikke noe anvendinger. Men i kjelleren oppe på varmvannstanken, eller med flasskorker og skruver og annen lort og skit, da lå hun. I alvideste verden, nå skal jeg bruke henne til der. Ja, så typisk hun skal. Bare sprekk i fråtegn på de mest utrolige plasser. Jeg er sikker på at en dag er en selv sprekk, så blir det oppe en sånn utrolig plass. Vi må lete etter en i vekesvis. Ja, den tid og den så. Jeg kom vel ikke på at jeg skulle prøve den lommeløpet, for jeg var kommet ut i skøtet. Ikke livsgnist. Det er ikke typisk. Hvorfor er alle lommeløpene laget sånn at den skal være nødt til å stande og rest på dem for å få lys i livet? Det er bent utsatt tungvind. Men det fikk lys jo. Og la henne bort på høgstabben. Mørkt. Kålmørkt. Så prøver jeg en gang til. Resten lyser jo. Og lurer henne bort på høgstabben. Svart. Kålebeke svart. Men det er klart man blir irritert. Så da sto jeg i kålmørket. Man kan også kjenne som skal se hva 10 nummer for seg. Takk på deg også. Det er ikke godt etter ved. Jeg må prøve å få liv i denne Helsingers lommeløpet. Så jeg tog et lite skritt til sides. I svarten! Det var ikke nok så det var! Om ikke denne gammelmann som skulle komme ned til rump og rett fra berøm. Jeg fikk tak i denne lommeløpet, og et rumprest av livet jo. For jeg skulle ha ved, og jeg skulle inn og lette jo for jeg helt på å fryse igjen. Og jeg fikk liv jo, men du hører. Jeg var ikke bort tid i høgstabben for å streike på nytt igjen. Da eksploderte jeg. Jeg tog lommeløpet, tversnutt i kalosjen og for ut gjennom dørene. Og der flintet jeg denne lommeløpet bortover marsjen. Over dalen for hun. Og der var kolika.